Nytt fra denne uken av er at din bedrift kan annonsere på Snapchat. Og det er vel gode nyheter for våre kunder, Paul? Det er det. Snapchat er jo den annet største sosiale kanalen i Norge nå om dagen. Før så har annonseringen vært kun forbeholdt større aktører, men nå har de åpnet for oss, og det er jo kjekt. 36% av brukerne på Snapchat er mellom 18 og 24 år. Så hvis du skal nå en yngre målgruppe, så er det jo en god plass å være. For å annonsere så må du lage deg en konto i ad-manageren deres. Da kan du velge mellom litt ulike annonseformater. Du kan ha en vanlig snap med bilde eller video. Du kan ha webview, der du videre sender til nettsiden din. Eller du kan ha en som genererer app installs, hvis du har en app du vil ha brukere til. Eller hvis du har en lengre video, maks 10 minutter, så kan du ha noe som heter long form video der du bruker det. Ellers så velger du målgruppa ganske likt som du gjør på Facebook. Og så kan du segmentere etter alder og kjønn og bosted. Og hele greia er ganske enkelt lagt opp med steg for steg gjennomgang. Hvordan funker det med betalingen? Det legges opp til at du skal kunne betale med Visa-kort, men foreløpig er bare det tilgjengelig i USA. Så inntil videre så søker du om en inline credit, som de kaller det. Sender et skjema, og så får du tilsendt månedlig faktura.